Vi på Nordisk har hatt Vossler Passion i et år. Jeg har brukt den hele denne sesongen. Veldig fornøyd. Svært god brems. Klassisk S-vei og storspola. Det er viktig, synes jeg. Vi har den i 7-8, 9-10 og 10-12. I svart, grønn og rød. Så sjekk det ut. Veldig god snelle.